katıyoruz. Bak tam. Stick vor nicht gucken. Einmal. Dette her er en god ramsløk. 40% av utviklingen. Har litt igjen før han blomstrer. Det litt opp det her. En ørken med masse skatter. Bratte bakker. Går vi med kalde frakker. Er dette i sjamantrommet? Det bare det lille hjørnet der for å... Det var så mye som rød på denne skogen her. Nothing. I couldn't find anything. Det var bare mye av det valget, men det var altså en stil. Litt stilig bålplass. Liksom bare sånn Tjernobyl-opplegg, så er det litt sånn apokalyptisk. Så er det en fyr som springer opp og skyter og finner våpen. Stalker, ja. Ja, men jeg har sett, tenkt på Stalker, for det minner om covid, så det er sånn passende tid å begynne å spille på det, på grunn av stemningen. Det ikke det? Fått serotonin og feimer for klokken, så tatt den stepp på den. Du synes det går bra? Gutting er sikkert ikke. Men du sa det har kommet en ny versjon av veien, var det det? Ikke sånn at det forbedrer grafikken. Hvor du har vekt over, når du kommer med fordel av vektesliv, så... Det er mer løye å reise til Folkefondet. Og ha det show, for da er det hjelp. Det er litt annet. Ikke det så ofte, men gjør du det ofte, spør du hjelp. Men det er kjekt første gangene, da er det kjekt. Noen 10 blader, det er plentig. Da får vi det kraftig, det blir det jo 2 blader til hver. Bare for mer fokus enn navnet. Det er kjekt. Variasjon. For noe nytt. Og det er litt, det er ikke så mye ungdommer, fordi alle reiser til... Siste skiplassen er sånn en parkplass, liksom. Så alle reiser jo der. Der ser jeg mer sånn mainstream, det nærmeste, største. Det er fint på, i bakkene når det er bra fører, så det er det. Jeg har ikke festet så mye, da. Men det er litt sånn. Hva er det klubba som trener? Jo, litt. Ikke Reimond, vet du sånn. Så er det jo 1400 meter høyt, da. Jeg har ikke vært på andre enden på toppen, da. Det skal bli et sinnssykt. Det holder seg ikke. Hvis dere har lyst til å by på denne her, så kan dere starte på... 400 kroner. Har jeg 500. 600 der. 800. Jeg skal ringe på alle dørene og spør om kjærligheten hos... Med liksom kona og unger og familie og bygge garasje. De går med matavfallet. Sånn en grønne påstå. Så går de med plastikhansker, så hiver de yoghurt i det.